kjøper alkohol. Ja, jeg skal gjøre det. Kom igjen, Adi. Det er bra. Rolig, forsiktig, det er fjell her. Det er bra, gutter. Cheers! Skål! Cheers! Cheers! Gutta gjør seg klare for tur. Eivind, du vil sove. Kurker. Hei. Hei. Skjøtt igjen. Thank you.
skreken en av prøven. På toppen av gull i midi. Det blåser som... Thank you.